Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny video på min kanal. Grunnen til at jeg sier det er fordi at jeg må finne en annen måte å si hei på. Hei hopp og sjalapopp og din fluesopp, velkommen til meg. Yes! Det var vel egentlig det jeg skulle si, eller? Før denne videoen starter, så vil jeg også nevne at denne videoen er i samarbeid med Subway på grunn av Rob the Sir og jeg, eller som Robin, som jeg liker å kalle han. Vi var innom Subway og sjekket ut deres helt nye nyhet. Ja, det er jo en ny nyhet, er det ikke det? Jo. Og det er nemlig wraps. Så vi gikk innom Subway og kjøpte oss en wrap hver. Ja, så vi kjøpte hver vår wrap, og hvis du lurer på hvordan wrap det var, så får du stikke innom Rob sin kanal eller video og se det. Den vil bli linket i slutten av videoen. Og vi lagde også en video sammen da om det her, hvor vi spilte Fortnite. Og hvis dere har lyst til å se at jeg spiller Fortnite, så er det også bare å ture innom der. Og hvis du kaller meg et no-skin, så seriøst gå inn og rapportere. Jeg tenkte egentlig bare å kjøre en liten smakebit på videoen, så dere kan se noen klipp her. Musikkeland for lavt nå. Damn. Er du så sur, eller er du bare egentlig litt sulten? Ja, kanskje bare litt sulten. Er du klar for å teste inn i wrapsene? Ja, det er det. Liker du at folk ser på deg når du spiser? Så, hvis dere vil se hele videoen, så må dere bare gå inn på Rob sin kanal og se den. Og så linker jeg den selvfølgelig i slutten av videoen. Altså, jeg har holdt på med YouTube i 6-7 år. Jeg vet ikke, jeg tror det er nærmere 6 år enn 7 år, i hvert fall. Og det betyr jo at det ligger veldig mye videoer av moi på min egen YouTube-kanal. Fra jeg var ung, fra jeg startet. Og det her må jo vi da sjekke ut, tenker jeg. Så det vi skal gjøre da, er å lage en til av at jeg reagerer på mine gamle videoer. Fordi jeg har gjort en før, men den... Jeg vet ikke helt hvordan den gikk, fordi det er så lenge siden. Så jeg tenker at vi må jo lage en ny en. Og så først så må jeg bare si at hvis ikke du har abonnert på kanalen min, eller ikke har trykket på bjella, hva skjer? Liksom? Vi er liksom... jeg vet ikke, vi er så nærme 180 000 abonnenter at det er helt sykt, det greier ikke engang. Det er også... et så stort tall, og altså et tall, ja, men det er så mange mennesker. Altså, jeg har fortsatt ikke forstått at jeg har bikket 10 000 abonnenter. Jeg vet ikke. Hvis du da vil abonnere på kanalen min og se videre video, am I, you know, så må du trykke på den røde knappen under, der det står abonner, og så... Hvis ikke du har YouTube-bruker, så er det helt enkelt bare hvis du er over 13 år, så kan du lage en YouTube-bruker. Jeg mener det aldersgrensa. Hvis ikke så... Parents don't kill me. Så jeg tenker at vi bare hopper rett inn og reagerer på noen videoer. Så da er vi her, og vi har veldig mye rart. Først så har vi en vagina i panna-video, ting skolen har lært meg. Jeg vet ikke helt om skolen har lært meg noen ting, men jeg tenker at vi kan jo se på den. Og denne videoen ble lastet opp 19. september 2014. Som jeg kanskje ser på tiden, så skal jeg ha ting skolen har lært meg. Og det er liksom ikke sånn, jeg lærte alt bra. Jeg lærte nynorsk. Og i fjor så lærte jeg meg hvordan jeg måtte gjøre det til 370 på to. Ja, som dere ser så er ikke det her meg i det hele tatt. Det er ikke sånn, jeg vet ikke om jeg var sånn da, men... Jeg er ikke, når var det her, 2014, som betyr at jeg var 15 da. Jeg var ikke sånn her da. Det første ting i skolen har lært meg er, du får ikke lov til å gå på do 10 minutter før friminutt, men 15 minutter før friminutt, det er helt greit. Måten jeg snakker på, det er helt greit. Du får ikke lov til å gå på skolen før friminutt, men 15 minutter før friminutt, det er helt greit. Og så prater jeg så teit. Ofte så har jeg å ha utetimer, men altså jeg får lov til å utetimer ut og sånne ting, men du får ikke lov til å ha timer ut. Men vi ble kastet ut i alle slags vær i friminuttene våre. Så det er helt nede til sitt nå. Da gikk jeg vel på ungdomsskolen da. Da var det vel... Ja, jeg gikk på ungdomsskolen. I can't relate anymore. I syvende har du mye lekser fremlegg for å kunne forberede deg på ungdomsskolen.
klasse. Men i 8. er det sleipt med bra karakterer. 9. bryr ingen seg, og 10. skjerper alle seg kommer inn på skolen de vil. Jeg snakker som om at jeg har studert, eller skal studere, liksom. I 10. klasse så skjerper alle seg og kommer inn på den skolen de vil. Det er sånn, det er veldig sjeldent du ikke kommer inn på videregående, sånn. Kan hende hvis det er en linje som er sykt, men altså, når man skal studere så er det enda verre. Det er jo venteplass og masse drit, og spørs jo helt hva du skal studere, og hvis det er markedsføring og økonomi, så vet jeg ikke helt. Det er mye viktigere å bruke penger på et omsorgshjem, enn å fikse opp ungdomsskolen vår med masse sopp, dårlig luft og folk med astma kan ikke holde her. Hæ? Her sitter jeg og disser et omsorgshjem for gamle mennesker. Hadde de brukte pengene på det enn ungdomsskolen. Nå har de jo fikset på den ungdomsskolen jeg gikk på i Re. Nå ser den jo ganske bra ut, innvendig og utvendig. Men når jeg gikk der så var det altså så jævlig. Jeg husker at det var sopp og dårlig luft, og det var liksom, ja, det var helseskadelig å gå der da. Du gjorde det bra på én prøve, og da forventer alle at du skal gjøre det bra på neste og neste og neste prøve. Can't relate anymore. I can't even relate when I was in college. Hæ, jeg har ikke vært i college. Denne videoen var liksom 2 minutter og 51 sekunder lang. Nå så skal jo alle ha videoen over 10 minutter, for det er ikke noe hemmelighet at man vil jo selvfølgelig tjene mest penger på en video. Man vil jo tjene for den jobben man gjør. Mens her så visste jo ikke jeg en dritt om det. Jeg visste egentlig, så visste jeg ikke så mye før i fjor, så... Men vi ser på en annen video, for den har vært møkk kjedelig. Ok, det kan jo være interessant å se hva jeg sminket meg med da. Selv om jeg ikke er så veldig sminkerelatert lenger her på YouTube, så er jeg fortsatt ekstremt opptatt av... Eller glad i sminke da. I don't know, it's a passion. So let's watch it, you know? Til, altså, se på den naturlige bitchen der. Hun hadde naturlig langt hår. Naturlig blondt hår. Jeg vet ikke om jeg hadde stripet det. Ikke noe eyelash extensions. I hjel plukket øynbryn. Altså, naturlig brun, liksom. Se hva jeg har blitt til. Jeg har blitt en versjon av meg selv. Men jeg har ikke noe imot det. Vise, liksom, hvordan du kan touche opp sminkene etter du har vært på skolen. Jeg lurer på å snakke opp. Touch up sminken etter jeg har vært på skolen. Jeg prater generelt veldig lavt i forhold til de andre vennene mine, eller familien min, eller alt. Jeg er ikke en som liker å skrike og sånt. Men det her er et problem, fordi når du filmer og det er bare deg selv du sitter der med, da kan du prate litt høyt. Liksom, hallo, Amalie, 15, hva skjer? Hva skjer, jeg prater til deg? Det er sykt altså at det her er meg. Åh, det ble litt sånn trippy nå. Først gjorde jeg behøvet den sminket meg hele tiden, men jeg har ikke trengt det siste, fordi huden min har blitt egentlig ganske grei etter sommeren. Ingen trenger sminke, det er en ting jeg irriterer meg over, at folk sier til meg, hvorfor sminker du deg, du trenger det ikke, det er sånn der, det er ikke en dritt som trenger sminke, det er ikke, altså det er ingen som sier at du må ha sminke, og det er ikke noe man trenger, men det er liksom, for meg da, så er sminke veldig gøy, og jeg synes selvfølgelig at jeg føler meg bedre med sminke noen dager, andre dager føler jeg meg mye bedre uten sminke, ikke sant, og jeg er komfortabel med begge deler, og da er det bare irriterende at folk sier sånn, hvorfor bruker du sminke? Du trenger ikke, det er sånn. Nei, hvorfor tørker du deg rumpa etter å ha drit i? Du må jo ikke gjøre det, teknisk sett. Kan vi egentlig bare starte? iMovie. Det første jeg gjør, det er å ta en concealer bak hos sin cover stick. Og så er det Essence sin Folkerit 3-in-1. Dere ser hvor søt og uskyldig og blomster og alt var liksom før. Jeg var så ukulelemusikk i bakgrunnen og herregud, jeg skal sminke meg nå etter skolen. Fordi, ja, liksom, hvis jeg skal nå, det er sånn, hold kjeft, du har aldri oppført deg sånn. Jeg har aldri vært sånn her. Du kan spørre vennene mine langt tilbake, jeg har aldri vært sånn der. Det var bare et eller annet jeg fant på da. Jeg spytter. At jeg skulle liksom sette på et faked image av meg selv, jeg vet ikke, det var jo fordi jeg var ukomfortabel med å filme meg selv, obviously, og fordi jeg var 15 år, obviously, jeg hadde jo ikke funnet meg selv at all. Altså, jeg er jo svær på det. Med den her, på kviser og ting. Ja, hvem kviser, jenta mi? Hvem kviser? Og liksom, det var ikke noe sted jeg måtte ta den på, og jeg ville bare vise at jeg hadde sminke og ville ta det på. Derfor fant jeg på at jeg hadde kviser, selv om dere ser obviously at jeg ikke hadde noen. Fake bitch! Pudder. Nå burde jeg glemme teipbiten, men lukker knakk faktisk i to. Det er rimmelstegnet. Ok. Jeg har bånda den. Toucher opp sminka, jeg er seriøst, toucher opp alt. Om jeg skal touche opp sminka, da så tar jeg litt pudder på meg liksom. Og så fikser bryna hvis den halen har blitt litt sånn, you know. Så tar jeg øyebrynsvennen inn fra håret. Og går og øyebryner hvis det er noe. Den har gått litt nok og sånt. Bryn. Fy f***, jeg har lyst til å...
knerke meg selv. Jeg bruker ikke mascara under her. Så de ser jo... Still don't. Det jeg gjør er å krølle dem igjen. Ikke noe forskjell. Greit, det her var kjedelig. Jeg orker ikke den der ukulele prøve av søt. Hva heter kjæresten min? Ok, den her er jo veldig spennende. Det var en av de useriøse kjærestene som var til to uker, eller hva da med det? Ikke at jeg sitter og erter meg selv, og er så gretten. Hola, senorita. Som i senores. Si, no. No, så har jeg tenkt til å sånne. No, så har jeg tenkt til å sånne meg. Hva er alt kanalet? Endelig, og jeg bare... Og husker dere når det het Ask Amalie? Sånn, ask, og så navnet ditt. Fy... Skal jeg ha bare PC-en her, så skal jeg... Så da skal jeg bare spare på spørsmålene jeg har fått. Vi bare... kjører på. No. Jeg vil egentlig ikke snakke om det. Hun har langt, blondt, naturlig hår, og det håret der var så naturlig, og nå sitter jeg med extensions og er sånn, yes, jeg elsker håret mitt. Jeg er ikke den personen som blir sånn sykt flau og ting, egentlig, så det er litt vanskelig, men det var en gang jeg måtte slå læreren plumpa, han er med. Hei, Thomas. Det som er kleint er at du sier det på den måten der, at du måtte slå en mann på rumpa, liksom. Det er sånn... Og for det andre, hashtag MeToo. Tips til å få flere abonnenter. Bra lys, ikke vær så veldig genert. Bra redigering, og prat tydelig, og jeg vet jeg selv ikke gjør det hele tiden. Og legge ut videoer jævnlig, som jeg heller ikke har funnet. That's me. Er det det mest spurte spørsmålet? Det er om jeg har kjæreste. Å nei, det har jeg ikke. Nå kommer det spørsmålet om man kan være med på videoen. Hvor lang kan man på videoen, ja? Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg tror ikke, jeg er redd ikke med de der fra barneskolen og sånt, men fra liksom de som faktisk har vært noe, så har det vært, det har vært et forhold som har vært. Nei, bitch, det har ikke det. Når du er 15 og livet suser, og du er kjæreste, og du tror liksom at jeg er så forelsket, og så er det bare et babyforhold. Jeg var crazy, crazy boy girl when I was younger. I chased boys like a crazy... Hvilken klasse bor du i? Jeg bor i 10. klasse. 10. klasse? 6 år siden. Ja da. Jeg har jo forbilde, og det er den som fant opp Pola. Hvem er det? Lord. Du har Google på telefonen din, har du ikke det? Du kan jo bare spørre Google. Hvis du kunne dratt en plass i verden, hvor hadde du vært? Florida. Det der vet jeg faktisk ikke at jeg har svart på en gang, for jeg var i Florida den sommeren som... Norge vil du dra til? Oslo? Hvor i Norge vil du dra til? Oslo? Jeg hadde ikke vært i Oslo, jeg da, eller? Sex random fakta om deg. Elsker Bola, greier ikke, spør han heller. Er avhengig av musikk i bilen. Er litt sånn typisk guttejente som liker å kjøre firehjuling og crosser og sånn. Typisk blond. Jeg håper jeg har blitt litt mindre blond med året, jeg har blitt litt mer grå. Hvor mange leppestifter har du? Det vet jeg ikke. Det er en del. Hør på, hun flekser om leppestiftene sine da. Det er en del. Take me back, det er vel en sånn recap-video da. Pappa? Jeg kjente den ikke igjen. Cause I want you again and again. Sommer 2014. Sykt koselig at jeg lagde sånn, liksom. Da kan jeg se tilbake på det når jeg blir gammel og tenke sånn, wow, this is my life in 2014. 50 fakta om meg. Hallo, altså. Jeg vet, kan dere kanskje se at tipset er litt bedre. Det er fordi at jeg har et slags studielys her. Det er arbeidslys til pappa, men det fungerer. Jeg hadde et arbeidslys. Du vet sånn, man har liksom i verste når man skal skru på ting og sånn. Sånn arbeidslys. Det hadde jeg tatt med støvet av lyset opp på rommet mitt for å filme video. For det første, den der sideskillen var det jeg drev med, sånn som at en bølge har tatt tak i halve håret mitt, liksom. Og så har jeg brunt, nesten svart hår. Jeg er uten mobil. Jeg har greit hvor langt den er litt. As you maybe can see. That's why I have on day one. På RG, altså rytmisk sportsgymnastikk i
4 år. Det vet jeg ikke om jeg sa det eller ikke, men jeg sugde ballet i hvert fall. Det var en grunn til at jeg sluttet. Og ble hjertet. Jeg elsker katter, hvis ikke det er Og er allergisk. Det var jeg ikke der. Jeg hadde et psykisk problem i 5. til 6. klasse. Jeg liker at jeg kalte en psykisk lidelse, eller en lidelse da, for et psykisk problem. Det var ikke så veldig mye åpenhet rundt psykiske lidelser der da, akkurat. Jeg vet ikke om jeg sier hva det var. Elsker. Nei, hun skulle bare være en skikkelig drama queen, og så skulle hun si bare jeg hadde et psykisk problem i 6. klasse. Hun ville ikke si hva det var da. Men jeg vet hva det var. Det var tvangslidelse, eller OCD, sleit jeg med i barneskolen 6. klasse sikkert da, siden jeg sier det da. Jeg husker ikke hvilket trinn det var, men jeg kan sikkert prate litt mer om det senere, men jeg bare, det er ikke noe vits å prate om det egentlig. Jeg avhenger av cola. Hvis ikke du visste det også. Og det er en ting som har totalt forandret seg. Drakk så mye cola når jeg var på den alderen her, sånn seriøst. Sikkert 2 flasker cola om dagen. Jeg er single, så kommer det mye mye. Ting gutter gjør. Oi, shit, det her er jo gøy. Det her er faktisk veldig gøy. Hei, denne videoen her så jeg tenkt å gi dere gutter noen tips til dere jentene. For nå har det sånn noe at det er mange der ute som ikke har peiling. Det må gjøre noe. Du er 15 år, du kan ikke gi noen tips om hva gutter skal gjøre det. Gjør det, gjør det, gjør det, gjør det. Du kan ikke gi noen gutter tips om hva de skal gjøre. Det er sånn, gutter liker ikke å sitte og bli belæret. Jeg vet det, for jeg er gutt, liksom. Sitte der er fet med snapbacken, og man ser jo at samme stilen har prøvd å komme seg frem i alle år, men det har bare ikke vært et, det har vært et stort pengeproblem her. Har ikke kunnet kjøpt noen kule klær, før jeg har blitt en junkyard. Miljøsvin. Det er jo ikke alltid så populært da, hvis du kommer på første date og gjør det her. Så, men, slapp av, kjærlighetsdoktor Olsen er her, så kjærlighetsdoktor som ikke greier å vise sitt eget kjærlighetsliv. Det er f***ing sant, and I live by that. Vente, vi hater at gutter er hard to get. Oops, I'm on my way home, I can't watch this 50-year-old get sexual harassed, holdt jeg på å si. Den der kunne du droppe, Amalie. We hate when the boys get hard to get. You know what? That is the most disgusting thing you know. So, please. I live by that still, you know. At gutter maser, det er akkurat som om gutter synes at jenter maser, men liker jenter deg, og liker å snakke med deg, så er ikke det noe problem. Men når du maser, evigheter om å finne på noe, hver dag, liksom 6 ganger. Har jeg hatt det her problemet? For det problemet her har jeg i hvert fall ikke hatt på de siste 4 årene. Jeg skjønner ikke helt. Skulle ønske det var litt sånn her, egentlig. At gutter aldri tar initiativet. Det er like irriterende som at jenter aldri tar initiativet. Jeg vil si at jeg var veldig flink til å liksom, men det er det samme med jentene på den tiden der, selv om det liksom ikke hadde blitt helt sånn der som har utviklet samfunnet sånn som det er nå. Så hvis du ikke greier det, så enten er det greit med deg, eller så er det begynnelig, eller så er det bak sånn der. Din ***er tilbake til noen dame. Please, hvis du er en av de guttene som er litt redd for å si hva du mener og gjøre det du mener, så please bare gjør det, for det er det jentene vil. Ja, sier jeg som har et stort kompleks med å gjøre det, jeg også da. Lol, hvem var du på den tiden liksom? Var du en som var en Don Juan og bare kjørte på? Det trukker jeg nemlig. Din lille, genert ***. Inkompetente, introvert ***. Sorry, det er litt selvdisciplin her. Og så søt liten 15-åring liksom. Og så stakkars hun visste ikke hva livet kom til å gjøre mot henne. Hvor mange drittgutter som finnes der ute i verden liksom. Og her er det en sånn ting jenter gjør video, sketch video. Hallo, i dag så har jeg tenkt til å lage en video der jeg sier ting jenter gjør. Den første tingen jenter er sykt god på, det er å stalke. Sjalu jenter gjør en bedre, de undersøker bedre enn FBI. Hæ, hva hender på Blåblås? Facebook, Borghild Kristiansen Eriksen. Hun var ikke en pening, hun var bare snakket med hun. Insta, Snapchat. Problemet er bare det at jeg ser ikke hva som foregår fordi det er så dårlig filmet. Har du pening eller noe annet? Nei. Ivar Olsen Gjersje. Åh, der var du søt. Kan du gå tilbake i tid? Nei. Skal du ikke svare? Skal du ikke svare? Hallo, det har gått 1 minutt enda å åpne. Sånn er jeg ikke lenger, altså. Jeg er jo så forsiktig. Og liksom, når en gutt sender melding da, så har jo ikke vi lyst til å åpne den med en gang. Cut the bullshit! Jeg var jo aldri sånn der blant folk, liksom.
Det ligger en sjokolade der og en pepsmaks da. Her er det bloopers, vi kan heller se på det. Skal du ha på filmen, er det nødvendig? Kom igjen, det. Ta ut oppvaskemaskinen. Verste settinga du kan høre. Q&A i badekaret. Hvorfor satt jeg i badekaret og hadde Q&A? Er det da meg? Bad med Amalie Olsen pluss Q&A. Det er lyden kanskje ikke er så bra, sånn. Det er meg? Som dere kanskje kan se, så er det veldig mye som har forandret seg fra det her, som var den verste tiden i livet mitt, tror jeg. Nei da. Men den verste tiden av utseendet mitt, føler jeg. Jeg ser på det der og tenker, nei, det der er ikke meg, for det ligner ikke på meg. Det var for to år siden da jeg startet, men vi er på vei. Det er ikke bra. Jeg fikk litt selvtillit da, sier man kjærlig speilet nå. Dette er meg, og jeg har levd i min kropp hele mitt liv. Så jeg får lov til å si at jeg ikke er stolt av den utseendemessige perioden der. Og det er derfor at når folk viser meg bilder og er veldig sånn der, savner den gamle meg, og de refererer til det her, så blir jeg så jævlig irritert, fordi jeg vil ikke være det der lenger. Jeg har jobbet så hardt for å på en måte nå mine personlige mål da. Og da når folk sier, kan du være mer som du var i 2017? Nei, jeg kan ikke det. Ikke f***. Faktisk. Så det her var egentlig min video hvor jeg reagerte på gamle videoer fra meg. Det er jo så sinnssykt mange videoer jeg har på kanalen min. Så det er liksom litt vanskelig å plukke ut hva er det jeg skal reagere på, og hva er det som er flaut for meg å se på, hva er det som liksom dere vil se. Men jeg føler at, vet du hva? Jeg er a piece of shit, og jeg var mye morsommere før når jeg var yngre. Og jeg er veldig sånn, hva har skjedd med meg? Liksom, jeg har fått en tråkig pappa-humor. Liksom, hva har hendt for... Men jeg håper at videoen ble bra, så snakkes vi egentlig bare i min neste video. Husk å gi videoen en like hvis du likte den, og abonner på kanalen min, dere vet. Ha det!